Ok, vi skal jo til et sted hvor de glad I drikke, holdt på å si. Vi skal til, skal til Fredrikstad og Sarsborg. Ja, det det bare fordom, eller? Så bare I min bølom at der drikkes det sikkert på, I takt med de I Nordland og Troms og Finnmark. Jeg har ikke vært så mye der, men hvem det som jeg føler det sånn rølpemusikken, så at det kommer Staysman, det sånn Staysman-land, det ikke det? Rølp og råning og miste møydommen tidlig og noe rød sprit på dunker og jeg vet hva faen jeg, bare, det liksom litt avantgarde partykultur I Østfold, holdt på å si, avantgarde I hermetegn. ja. Jeg litt stolt av på den der bøgda låta, hvor det synger om å regge rundt på bøgda, så fikk de med Elverum da, I oppramsing av stedet der. Så veldig takknemlig for det. Shoutout til, hvem som har den låta? Er det jeg bare kaster ut der. Jeg så for meg at det var Staysman, men ja, nå røper jeg at jeg ikke har hørt så mye på det. Men ja. Samme av det, men I hvert fall det som skjer da, I Fredrikstad og Sarpsborg. Det her jo til fortvilelse for de rånerne, som vi nettopp har snakket om, og det at de har satt opp 24 nye bomstasjoner. Intet mindre. 24 stykker. Så for å hylle oss den julekalenderen her, så 24 nye, du kan liksom lage julekalender ut av det. Ja. Besøke alle bomstasjoner I Fredrikstad og Sarpsborg-området. Ja, og du, det ikke så far-fetched at du sier det, for det nesten det som har skjedd. Fredrikstad og Sarpsborg, to ganske store byer, og de henger jo nesten sammen. Det jo... Det henger nesten sammen, men samtidig en ganske sånn skarp rivalisering. Ja, det liker vi. Og det de har gjort der, det de har vært sitt fotballag. Ja. Neste år begge I Eliteserien. Men de, altså det jo kommunene, fylkeskommunen og statens veivesen, de har et foretak sammen. Og det foretaket har nå brukt skattepenger på å hyre inn de her fotballspillerne for å reklamere for bomringen. Nei, helst ikke. Og de har stilt opp også? Altså, de har kanskje ikke hatt noen valg, eller? De har, ja, det vet jeg ikke. De har stilt opp, og her liksom, nå stiller vi opp for hverandre for første gang. Vi legger rivaliseringen død. Denne ene tingen, det skal vi nå enes om. Vår kjærlighet på bomringen. Gud bedre. Og du skjønner jo, du må en del penger da, for å få de karra til å stille opp for det. Å fy faen. Så, hvorfor I det hele tatt skal man bruke skattepenger på å reklamere for bomringen? Det sånn, jeg klarer liksom ikke helt å se for meg sånn, at noen tenker at ja, du, jeg tror kanskje jeg dropper å kjøre I bomringen I dag, ja. Og så dagen etter sånn, oi, du, bomringen, den jammen kul og godt omdømme. Tror jeg vurderer å kjøre noen tur innom likevel. Det liksom ikke helt sånn det kundeforholdet og så, så var det et sånn morsomt sitat, da, og han som da men jeg skjønner, ikke sant, du er sjef for den gruppa som ordner bomringen, du har lyst til å lage en gimmick ut av det, og når du har et budsjett, da, så det veldig fristende å bruke det. Og han mente at bomringen, det en merkevare som folk må bli mer kjent med. du vet, jeg tror du blir kjent med den merkevaren uansett. Jeg tenkte vinner sånn merkevarepris, men hva faen bompenger, for faen grundig arbeid. Altså det bare setter liksom alle sånne kommersielle produkter på plass. Skal ikke se bort, og så den der reklamebransjen, de jo noe jævlig til å gi hverandre priser, ja. Og det jo, skal ikke se bort fra at han fyren sammen med PR-reklamebyrå kommer til å være på en eller annen sånn awards-greie her I Oslo om et år. Vel fortjent, altså. Kommer til å ta imot en pris og ha en lang takketal og hylle seg selv I sosiale medier for å oppnå det igjen, da. Ja. Så der, ja. Det jo imponerende som faglig sett å ha fått liksom det her opp å stå, da. Få med liksom fotballspillere til å fronte det og kalle det merkevarer og få dette her til å fly. Det jo sånn, skal vi si, faglig sett ikke så gærent jobba, eller? ja, men det ikke alle fag som Skal vi si etisk sett et annet type aspekt da. Ja. Og akkurat på samme måte som her I Oslo og Bærum, så grunnen til at man setter opp bomringene, det at noen politikere har lovet at
i distriktet så skal det ikke bli mer biltrafikk. Men man har jo en befolkningsvekst, ikke sant? Kanskje området vokser med 1% hvert år. Mm. Biltrafikken skal ikke vokse, uansett. Nei. Om det kommer dobbelt så mange. Hvis det flytter 1 million nordmenn til Sarpsborg nå, skal uansett ikke være mer biltrafikk. Og måten du regulerer det på, det jo bare å jacke opp de bompengeprisene tilsvarende. Mm. Så hvis det da neste år det 5% biler mer på veien, så må du bare gønne på å sette opp bompengene. Men det er klima igjen da, liksom, som ligger her og, som en sånn bunnklang? Det nok antagelig det, ja, at i tråd med klimafilosofien så har politikerne bestemt nullvekst, og da må alt annet må liksom tilpasse seg det. Akkurat som vi i Sarpsborg har en offensiv formasjon på fotballbanen, har også vi en offensiv klimapolitikk. Derfor backer vi nå bompengeringen. Ja, null toleranse på baklengsmål. Men det er ordet offensiv, altså det er så bra sånn kommunikasjonsbyråord. Bare sånn, ser du bare sånn, han ene 28-åringen som bare sånn, offensiv. Det er et ord alle liker. Mm. Yes, det ser bra ut i alle sammenhenger. Altså det er sånn der offensiv i det sosiale bedriftet. Altså det er aldri feil å være offensiv. Nei. Det er bra ord. Ja, bra ord. Så det, og jeg liker veldig godt å følge med på sånne ord. Ja, kanskje prøve å bruke det selv noen ganger. Ikke sånn manipulerende, men for eksempel prøve å si at noe er skattefinansiert, for eksempel. Den skattefinansierte ordningen, bla bla bla, da får du trykka det inn. Ja, det her er skattepenger. Og sånne ting. Og et ord som har kommet nå i siste, som og jeg likte veldig godt faktisk i episoden med han Vestre, jeg synes han snakket bra for seg, men et ord han brukte mange ganger, som har kommet i siste året, det er risikoavlastning. Yes, det dukker opp. Hva betyr det egentlig? Mm. Det er jo egentlig subsidier. Ja. Støtte. Det er det samme, helt nøyaktig samme som subsidier og støtte. Mm. Bare at det er et ord som høres litt finere ut, for da høres det ut som at du lemper ikke fra deg penger. Mm. Det er bare risikoavlastning. Og så kan det være at det er en statsgaranti, for eksempel, ja, som ikke nødvendigvis betyr at du hiver ut penger fortløpende, men det er jo fortsatt at du betale for en slags forsikringsordning, yes, som du da må punge ut noe voldsomt mye for når ting smeller. Og det har du gjort mange ganger for den der X-Fin, den statlige garantiordningen, som ja, ikke se bort fra at det skjer igjen, og de får stadig påfylt ut noen milliarder skattekroner. Risikoavlastning, ja. Det er, hvordan skulle man risikoavlaste et fotballag? Ja? Det er, for eksempel, det er jo et bra ord med tanke på som, med forsikringsaspekter med risikoavlastning. Altså, det er et positivt ladet ord sånn i utgangspunktet, sånn i fotballverdenen ville det vært kanskje tøye og så skadeforebyggende. Ville det vært risikoavlastning for fotballspilleren og sånt, men det er det her å komme bort fra det her subsidie, statlige støtte aspektet, så det er en fin måte å snirke seg rundt i ordene, for liksom, du har brukt det mye, mediene bruker det, så kritiker bruker det, det er jo noen ord som blir veldig belastet, sånn typ statsstøtte, det er jo ikke sånn, ingen som vil ha den i presentasjonen sin da. Ja, ja, så det er en litt språklig kamp om ord der, som jeg synes skal ikke legge for mye vekt på det, på samme måte som sånn velferdsprofitør, det er sånn som SV, Rødt har, det er sånn ord de har finnet på, liksom gønner på da, som ikke nødvendigvis betyr så veldig mye, men det vekker noen følelser. Terje Tvedt er også veldig god på sånne begreper i sin verden da, så kommer opp med sånne type sånne ting som sånne sammensetninger og ord. Ja, bare sånn digresjon til slutt da, med risikoavlastning og fotball, så kanskje beste eksempelet på det var jo Vålerenga her i Oslo, hvor kommunen, og det forstår jeg var altså før Raimond sitt styr også, altså Fabian Stang var ordfører, tror jeg, hvor kommunen ønsket å støtte Vålerenga fotball, men man ville på en måte ikke gi fra seg penger, for det ser ikke helt bra ut. Og da fikk de jo den kjempetomta bort ved Helsfyr for 1 krone. Fikk kjøpe den for 1 krone, og som så klart har vært veldig mye mer enn det, som er en sånn indirekte subsidie. Så bygde de jo den stadion inntil etter. Og i tillegg til at de fikk tomta gratis, så har Oslo kommune inngått noen sånne
leieavtale om at de skal leie lokaler, kontorlokaler i, i det bygget til ganske grei sum over de neste 100 år, tror jeg. Som sikrer jo hele det prosjektet økonomisk i Huareva da. Mm. Samtidig som at du kan si at nei, vi ga ikke bort noen subsidier til det. Så det, det er kanskje det beste eksempelet som jeg vet om på såkalt risikoavlastning i fotball. Ja, men jeg synes vi skal risikoavlaste de stakkars fotballspillere nå. Jeg, sånn der, jeg tenkte, jeg ser at de her landslagsspillerne, liksom, de har jo sine feite samarbeidsavtaler internasjonalt. Mm. Så kommer de på landslaget, så de stiller opp i helvetes Bama-reklame og sitter og jafser i seg en god morgen-greie, eller hva faen de der Bama lager da. Ja. Og så ser de i kamera med den kleineste monologen. Og så der, tenker jeg, det må de lide seg. Jeg skjønner ikke at de bare sier nei, at de bare ikke finner bare sånn, dette her gitter jeg faen ikke. Nei, ikke faen, jeg setter meg her og propper i meg en banan fra Bama i treningstøy. Mm. Akkurat som de her stakkars fotballspillere på Fredrikstad og Sarsborg skal stille opp i sånn bompenger. Da har jeg sagt, fy faen, da får du sparke meg. Ja. Kukker, og så glemmer det. Fy faen. Men fotballanslaget, jeg tenker i hvert fall, frykt er sånn, ok, det er ikke så personlig nedlagt å spise depple, liksom. Men jeg ser det, det er skigutta. De stiller opp en sånn jævlig cringe reklame for mellombar. Oh, fy, dette er sånn tidenes mest prosesserte greie, laget av sjokolade og noe kunstig stivelse. Gjør langrennsgutta det? Ja, oh, ja. Som de liksom, liksom sier at, ja, ja, nå er jeg tom for energi. Hva skal jeg gjøre, kjære trener? Dritårlig skuespill. Ja, ta en mellombar, du. Ja. Akkurat som det er det de spiser et vann. Men det der er sånn der, jeg kan skjønne 20-årene, jeg, liksom, jeg hadde vært utøver selv, jeg hadde vært helt, helt blind og dum til å bare være med ja på alt, men det er sånn der, at de ikke blir vernet litt, at de er med på sånn, sånn piss da, som de kommer til å angre på senere, og ikke har den, at ikke de, noen i systemet har litt integritet, at dette her skal ikke de være med på, altså, dette, og det her er en rev av sponsor, altså det er bare, det er bare hva faen, liksom, mellombar, sånn, liksom, ja. Jeg lurer på om, altså akkurat det reklame, det var så, jeg følte det var så dårlig skuespill at det kanskje de synes det var greit, for det er sånn, alle må se at det her er ironisk vel. Mm, ja, ikke sant? Håper det forsvinner, håper ikke det blir postet i alt for mange medier. Håper ikke Morten Ram tar tak i dette. Ja, ja, ja. Ja, ok. Ja, men da, da er vi ferdig med bomringen i Fredrikstad og Sarsborg. 24 nye bomstasjoner, en gavepakke til befolkningen. Det er